Så sier vi vel bekomme. Her har dere pizza, folkens. Det er veldig trøttende å jobbe sent. Hvor lenge blir det? Det blir i hvert fall til dere har spist opp. Det er en kommentar. Kommentar til pizzaen. Det er da skinke, champignon og ost. Vel bekomme. Er det sikkert i banen? Ha det bra. Kan du kommentere noe, Svein? Ja, det er altså, det er ikke med skinke og ost. Det er litt mer avansert. Men nå ble dere snakket med Marine. Hvor lenge skal dere holde på? Bare en kort beskjed om at jeg sier pressekonferanse på Søv Arena i morgen klokka 10. Der får vi se når det kommer ned hvor vi skal ned. Og så tar vi det videre derfra. Så du sier ingenting nå? Nei, jeg kan ikke det, beklager. Jeg sier ingenting på det vi skal ned. Ok? Ja. Så, god natt.